Nå skal jeg vise deg hvordan du deler en OneNote med andre. OneNote er et fantastisk samarbeidsverktøy, og du har muligheten til å dele det du driver med i OneNote med andre. Du må ta stilling til om de skal kunne redigere, eller om de bare skal kunne lese innholdet. Det er dessverre ikke sånn at du kan velge én fane der noen kan samarbeide, og en fane som de for eksempel bare kan skrive, eller ingen andre kan se. Det er altså sånn at enten deler du en hel notatblokk, eller så deler du ingenting. Det er prinsippet. Og hvis du deler, så er det altså enten nå en redigeringslenke, der den som får lenken kan redigere, eller en lenke med bare leserettigheter. La oss se hvordan vi gjør dette. Nå er jeg først, og skal jeg vise dette her fra vanlig skrivebordsversjonen av OneNote. Da går jeg på skillekortet Fil lengst borte til venstre, og så går jeg på knappen Deling. Nå tar det litt tid før du får fram den knappen her, som heter en delingskobling. Så klikker jeg på den. Da er det spørsmål om, hvis du trykker her lengst til høyre øverst, så trykker du på den hvis du ønsker en visningskobling, altså en kobling der man bare kan se innholdet. Og så trykker du her for å gi en kobling der man kan redigere. Og koblingen, den kommer til venstre, enten det er visning eller om det er redigering. Her kan jeg gå og fjerne igjen muligheten til redigering fra andre. Så du kan slå den av, og du kan slå den på. Hvis jeg skal dele noe med andre, så går jeg da inn her, klikker på den, tar Ctrl-C, og så på en eller annen måte, for eksempel på en e-post, så sender jeg en e-post til de personene som skal kunne redigere. Hvis du skal være mer spesifikk i forhold til rettigheter, så finnes det mer rettighetsinnstillinger, men da må vi gå over i skyversjonen av OneNote. Så her er jeg nå inne i den samme notatblokka, men jeg er altså inne i skya. Her er det sånn at her er de samme fanearka og så videre, men her går jeg bort til høyre og trykker på knappen som heter del. Jeg trykker på del. Da tar det litt tid mens denne lastes inn. Jeg kan selvfølgelig dele med enkeltpersoner med å skrive inn e-postadressen deres, og da kan jeg velge her om de skal kunne redigere eller bare vise. I dette tilfellet, som er knyttet til oppgaven på Høgskolen Østfold, så skal man levere en link der man ikke må logge inn på forhånd og skal kunne redigere. Og det gjør man på følgende måte. Jeg går inn på få en kobling på dette valget her, og så trykker jeg på denne drop-down-menyen, og så velger jeg, her ser vi at vi har en god del forskjellige muligheter, både på visning og redigering. Og jeg velger den nederste her, redigeringskobling krever ingen pålogning opprett. Så trykker jeg på den. Så kunne jeg gitt en utløpsdato hvis jeg var interessert i det, men det er jeg ikke. Så da går jeg inn, og så klikker jeg på denne, tar Ctrl-C, og så distribuerer denne delingskoblingen. Eller hvis du er student på Høgskolen i Østfold, så er det denne linken som skal limes inn i LMS for å levere oppgaven din i OneNote.